Hva gjør du for å bedre miljøet i hverdagen? Vi må jo følge det som kommunen stiller opp med, sortering av avfall og den slags, og sørge for at du følger litt med i hverdagen. Ja. Og det gjør vel også broderen, eller hvordan er det? Jeg følger med i hverdagen. Du får sagt det, du. Jeg får sagt det, jeg har alltid vært en munnrapp i familien. Hva gjør du for å forbedre miljøet? Jeg sykler. Du sykler, da? Du bruker ikke bil. Er det tandemsykkel med broderen din, eller? Ja, det er sant det. Men jeg tråkker veldig lite. Så jeg lar bror tråkke, og så går det og går. Så går det og går, ja. Jeg er veldig flink å sortere soppel, så plastikk og flaske. Og det gjør du sammen med din søster? Ja, det gjør du. Å nei! Du må jo se, du gjør det. Vi sorterer hver dag. Er man flinke til å resirkulere i Spania? Nei. Ikke. Det er som vi sier, el oega de hasta de miljøs. Det betyr at vi gir så blanke FN i miljøet. Hva gjør du for å forbedre klima? Samme som alle gjør det. Du gjør det samme som alle andre? Det gjør kanskje din bror også, eller? Ja, jeg gjør det samme som broren. Hva er det rareste dere har kastet i søpla? Hva er det? Vi kastet en piñata en gang. Det var en puff, rett ned. Ferdig med det. Da er det min korp og alegria, Macarena. Har du lyst til å dritte i miljøet? Hei, Macarena. Dritte i miljøet. Tusen takk, hva skal dere for noe nå? Han fader og vekk, vi skal ingenting. Vi skal ikke snakke mer. Ha det bra.